det jeg liker med Big er samholdet. Alle de gode folka. At man alltid har noen å henge med. Uansett. Det jeg liker best med Big er idrett. Det er kjempegøy. Også, jeg liker menneskene å henge og chille. Ja, slappe av og ha det gøy og spise og... Shit! Det beste med Big, det må være maten. Den er kjempegod, bortsett fra de gangene det er fisk. Jeg er ikke så veldig glad i fisk, og det er heller ikke noen andre av Big-elevene. En annen ting som er veldig bra er at Bibelskolen er veldig nærme Happy Time, der vi kan få all mulig slags hurtigmat som er fantastisk god. Det beste med Big er fellesskapet og bli kjent med masse kule folk. Og bli bedre kjent med seg selv og Gud. Undervisningen på Big er høyst relevant. Ikke bare at vi lærer så mye om kristenlivet og det kristne budskapet, men også det vi har valgt å gå. Det er jo på en måte et friår, men samtidig et år hvor vi lærer viktige verdier for livet. Undervisningen på Big er veldig bra. Den hjelper meg til å vokse i troa og få et styrket gudsforhold. Ja, det er mye engasjerende lærere. Og så er det spesielt morsomt når Kurt Hjemdahl tar hele bioen på rams. Ja, det var et godt spørsmål. Jeg må jo kunne et skikkelig bra partytriks. Det er som å ta tunge opp i nese, for eksempel. Det jobber jeg med å lære vekk. Jeg kan jo også vrenge øyelokka. Det funker også ganske bra. Utover det så er det jo greit at jeg kjenner sin bibel. Ja, jeg ønsker at elevene, eller du, skal lære om Gud, Jesus, den hellige ånd. Og så ønsker jeg at du skal bli mer kjent med ham. Og det handler også om at du blir mer kjent med deg selv. For da tror jeg også at du får et nærere kjennskap til Jesus. Og du bringer han inn i ditt liv akkurat slik som det er. Det aller viktigste ønsket mitt, det er jo at folk skal bli kjent med hva de tror på, og få en tro som holder livet ut, så de blir bevart som kristne. Det er det viktigste. Så har jeg et veldig ønske om at de gjennom dette året skal bli godt kjent med seg selv, sin historie. Det er jo spesielt på vekst av å jobbe med det, men mange gjør det på de ulike linjene. Og det er også en del av det som jeg tenker er viktig for å bli bevart som de tror. Er Big bra for deg? Ja. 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 Ja.